Ja, hallaballa. Jeg skal bare hilse tilbake til alle, er hjemme. Jeg er storkosende her. Ja, så, da snakkes vi senere. Mystisk. Ja, ja, nå skal vi bare prøve å finne veien tilbake til hotellet, og det kan ikke være så vanskelig. Stubbe. Jævla bønder som bor her. Kunne sverge at jeg så mot deg. Ja, ja. Du kan bare tatt med en smirnoff med mye sammen med gutta. Ja, få bevege oss opp på det. Faen, bakker. Kanskje bor noen her? Hm. Ja. Til å være et lite sted, så er det annet lett å gå seg vill her på Beistølen. Ikke Beistølen! Beistølen! Ja, men jeg har ikke gjort noe galt! Hva er det så jeg likte deg på feitesølen? Dette er feitesølen! Aaaaaah!